Tenkte kanskje at det litt nysgjerrig nå på hvordan en lugar ser ut på Hurtigruta. Så derfor så kan de få titte inn i min nå før jeg skal legge med. Nøkkel kort. Og den her litt tregg, men det gikk. Slik ser det ut her. Her, ja, speil, lite bord. Ja, her blir det avslørt at det en sjokoholiker som bor her. Det kanskje hjørnet borte. Og så kan jeg også kanskje nevne at den der min private. Men en sånn veldig smart å ha sånn reisevannkoker som man kan bare anbefale å kjøpe og ta med. Så det en sengkøye, heter det vel på språket her. Så vi tar ned på den måten. Og på den andre siden er det jo en sofa, men dette her er jo også en seng, så hvis det er to stykker på lugaren, så blir dette en seng. Så må jeg kanskje nevne at vinduene, koøyet, det er på de fleste lugarer, er det stort firkantet. Nå er dette her veldig langt fremme i båten, så her er det litt uvanlige koøyene med to sånne små. Vanligvis stort firkantet. Og så kan vi nevne at et sånt teppe, pledd, det ligger inne i alle lugarer. Og det har jeg lov å ta med seg ut når det er kaldt på dekk og jeg har lyst til å sitte der. Så det er inne på alle lugarer. Så, fint bilde av Bakke. To gamle fiskere heter det. Veldig fint. Bade må vi huske på. Det er her inne, det er ikke så stort naturligvis, men en har det en trenger her, en liten dusj til venstre, og hårtørker er det her inne, rent og fint, det som trengs. Ja, jeg tror jeg har vist det som er å vise, her er det jo en del skap, ganske mye, romslige og ganske gode. Da tror jeg vel ikke det er noe mer. Så da skal jeg legge med, og da tror jeg det skal få gå ut, fordi jeg har tenkt å legge med alene.